Mobbing er tema når Tore Petterson kommer til Risør og Risørhuset onsdag kveld med foredraget «Det er en gave å være annerledes». Arrangør er arbeidstagerorganisasjonen Delta, og der sitter Risør-mannen Odd Sverre Aasbø en sentral rolle som seniorrådgiver. Og velkommen, Odd Sverre. Takk skal du ha. Hvor viktig har det vært for deg å få Tore Petterson til Risør? Så jeg synes det er veldig stas å få Tore til Risør, for nå har jeg vært på reise med Tore nå i 4-5 år i hvert fall, fra Finnmark til Sørlandskysten, og endelig foran til Risør, synes jeg er veldig hyggelig. Og så er det noe med det at Tore har en viktig, altså han er en fantastisk formidler, og tematikken han tar opp, det er liksom like viktig om du holder til i Risør eller du holder til Kirkenes, så derfor så er, nei, jeg synes det er kjempegøy å få han ned til Risør. Vi har også med oss Tore Petterson, og da gjennom digitale løsninger, og i og med at jeg nå har sagt velkommen til Sverre, så må jeg nesten si velkommen til deg også, Tore. Tusen hjertelig takk. Siden Odd Sverre har svart på hvorfor han ville ha deg hit, så må jeg nesten spørre deg, hva betyr det for deg å komme hit til Risør? Nei, jeg synes det er veldig fint å spre meg godt utover det, og det å få lov å komme til steder hvor jeg ikke har vært, det synes jeg alltid er veldig fint. Det er klart, jeg har jo jobbet med Odd Sverre en stund, så det å få lov til å komme til hjemmetraktene er jo alltid litt ekstra fint, og kanskje det fineste er jo alle meldingene jeg får i forkant om folk som har tenkt til å komme og sier at endelig kommer du hit. Og jeg tenker at det å snakke om hvordan vi har det og hvordan vi kan få det bedre, det er viktig i alle steder av landet. Du tar jo utgangspunkt i din egen oppvekst i det foredrag du skal holde, og vi skal få høre mer om det onsdag kveld. Men kan du gi oss kortversjonen? Ja, min kortversjon er jo at jeg ble mye mobba. Det ble jeg fra jeg var ganske ung. Og så opplevde jeg jo et skolesystem og voksenpersoner rundt meg som syntes at det var vanskelig, og som kanskje ikke håndterte det så godt, da. Så det jeg på en måte har gjort med dette foredraget er at jeg vil fortelle verden hvordan jeg kunne hatt det mye bedre hvis vi hadde gjort noen ting litt annerledes. Og så er det jo min opplevelse da, av hva jeg hadde trengt av de menneskene som var rundt meg, sånn at vi kanskje kan lære litt av det, og at vi kan møte andre unge eller andre mennesker i samme situasjon på en litt annen måte nå. Så jeg tenker at jeg kommer med masse tanker og ideer om hvordan vi kan bli bedre mennesker, og så håper jeg at det treffer noen, om de treffer en eller sju ting. Jeg tenker jeg skal være fornøyd med en og kjempeglad med sju. Hvor langt gikk mobberne overfor deg i din barndom? Nei, den var ganske fysisk, og det var veldig sånn at de skulle ødelegge hver gang jeg fikk noe nytt, for eksempel. Så skulle det tisses på genseren min, og de skulle rive stykker bøkene. Og jeg vokste jo opp i en familie hvor jeg ikke fikk kjempe masse nye ting, sånn at det er klart, når noen ødelegger noe når du endelig har fått noe, det setter litt ekstra preg i deg. Og mye mobbing, folk som stod utenfor skolen og ventet etter skoletid og skulle gi meg bank og juling. Så jeg kom jo sjeldent hjem før i 5-6-tida, for da hadde jeg måttet gjemme meg. Og jeg hadde nesten 4 kilometer skolevei, så det var ganske langt å gå med mobberne mine. Og det var veldig lite som ble gjort. Mamma og pappa prøvde selvfølgelig så godt de kunne, men det er jo ansatt mennesker i skolesystemet som skal sørge for at barna kommer seg trygt gjennom arbeidsdagen eller skoledagen sin. Og den jobben, den ble ikke gjort på min skole heller. Dette her også handler jo litt om tid og hvordan man ser på mobbing. Og jeg vet at det å strekke ut den hånden jeg gjør nå til skolene og si at jeg vil gjerne dele av min erfaring, det tar dem i hvert fall imot mer nå enn det kanskje ville gjort den gangen, og det er jeg veldig, veldig takknemlig for. Det ser ut for meg på deg at dette her er emosjonelt når du snakker om det. Det er det. Det er, jeg tenker jo at de tingene vi opplever gjennom livet vårt, de setter seg i kroppen vår, og vi har et reaksjonsmønster rundt hvordan vi har hatt det. Jeg er fortsatt redd når det kommer guttegjenger gående på gata. Nå er jeg snart 43 år, om ganske nøyaktig 26 dager. Og jeg ser hvor mye det fortsatt preger meg, og hvor mye redsel og frykt jeg har fått i kroppen. Fordi at jeg har ikke lært på noen måte at noen stiller opp for meg, eller er der for meg hvis noe skulle skje. Og som oftest så kan det jo være at
noen gjør det, men jeg har ikke opplevd det, jeg har ikke sett det. Så ja, det er veldig impresjonelt for meg. Det betyr like mye for meg hver gang jeg holder dette foredraget. Hver gang så håper jeg på at det skal treffe noen, og at det gjør at noens liv kan bli litt grann finere enn min barndom var, da. Ja, og Sverre, hva tenker du når du hører om Tore sin oppvekst og hvilke spor det har satt i han? Det er vondt, og Tore er jo et av de nydeligste menneskene jeg kan tenke meg, og han forteller virkelig sannheten som han har opplevd han, og jeg tror ikke du finner noen mennesker i det hele tatt som ikke har på en eller annen måte en kobling mot mobbing. Altså, vi har alle vært borte i det på en eller annen måte, jeg har også blitt mobba på ulike ting og så videre, men måten Tore gjør det på, men det mest fantastiske, som jeg også sagt, det er jo et utrolig alvorlig tema, men det flotte med Tore, han klarer liksom å bake inn håp, humor, altså du sitter ikke, for jeg husker første gang jeg skulle treffe Tore og skulle være med han på foredrag, så tenkte jeg, å herregud, dette her blir to tunge i timen, for det er jo så alvorlig tema, men det som han klarer med sin formidling, det er jo å gjøre dette her til, det er kjempespennende, fascinerende, til og med morsomt innimellom, men samtidig en alvorlig undertone hele tiden. Så det at jeg får bare mer og mer respekt for den mannen, det må jeg bare si. Jeg har jo en klar oppfatning at i min barndom og ungdom, at jeg var ikke blant mobberne, men samtidig så tar jeg meg å tenke at jeg var stilletiende i forhold til det som skjedde. Hvor stort ansvar har man som barn og ungdom, og hvor mye ansvar føler du at man som barn og ungdom skal ta på seg i forhold til det som skjer rundt seg i eget miljø, Tore? Nei, jeg tenker at barn og unge mennesker blir født på en måte med en kraft, da. De som på en måte bestemmer trendene i klassen, og de som er med på veldig å påvirke hvordan ting er rundt. Og jeg tenker der har de et stort ansvar. Når det er sagt, så er jeg også veldig opptatt av at barn har ingen ansvar. Men det er klart at barn blir som voksne. Og da er det jo viktig å si at barn tar gode valg hvis foreldrene har vist dem hvordan man tar gode valg. Barn snakker godt om folk og tar vare på folk hvis det er det de har lært gjennom mennene sine når de vokste opp. Så jeg tenker at det er nok et felles ansvar. Men det er klart, noen barn har evnen til å si «Hei, slutt da! Dette er ikke noe kult, sånn her holder vi ikke på». Og da synes jeg det er veldig fint at vi oppmuntrer de barna med den lille ekstra kraften til å, for det er jo en gave å ha det også, å kunne si sånn at «Hei, jeg gidder ikke at vi skal være kjipt med hverandre». Men det kjenner jeg skal være opp til hver enkelt barn, det skal ikke pålegges. Men det er veldig fint at vi oppmuntrer til det, tenker jeg. Det er jo også slik at dere har jo mange medlemmer i Delta. Merker du at det er folk som sitter med en bakgrunn sånn som Tore, eller har opplevd andre typer med mobbing, og som sliter med det når man også er voksne, og at det er mobbing som dras med inn i arbeidslivet? Ja, det tror jeg uansett, for det er som Tore også snakker om i sitt forhold, mobbing har startet i barnehage gjennom skolegang, og også ut i arbeidslivet. Så det er klart at du finner ikke noen, om de er medlemmer i Delta eller ikke. Alle er på en eller annen måte, har tatt med seg noe av dette her inn i voksenlivet. Det er jo ikke noe tvil om. Tore, jeg tenker også sånn at det er kanskje to ting som skaper en mobber. Det ene er at man i utgangspunktet er kanskje en svak og usikker person selv, som gjør det for å hevde seg, finner noen som de anser som svakere for å hevde seg. Og det andre er at man har jo noen idealer i dag som ble skapt gjennom sosiale medier som jo er umulig å leve opp til. At de to tingene er veldig viktige. Hva tenker du om det? Nei, jeg er helt klart. Jeg tror at, som jeg sa i sted, at barn lærer gjennom øynene. Det er en av de tingene jeg har lært meg. De gjør som sine foreldre. Og jeg tror nok at det er ingen som mobber som har det 100% bra, og jeg drømmer jo om en skole der det skal finnes ressurser nok til å gå inn og se på barnets liv, for vi er veldig gode til å ta det praktiske, ikke slå og ikke si noe stygt, ikke sant? Men det er klart at når vi vet såpass mye i dag om hva som er årsak eller hva som er historien til de som har mobba mye. Jeg hadde jo en gjeng med mobbere som mobbet meg, og med de så er det bare en som lever. Og det forteller jo på en måte en historie at her fantes det flere historier enn bare min.
Og når jeg som voksen har gått inn og fått høre hvordan de hadde det hjemme og hva de sleit med i hverdagen sin, så tenker jeg sånn, her burde jo ikke bare mennesker og voksenpersoner stilt opp for meg, de burde jo stilt opp for de også. For jeg tror at ingen barn som mobber har det 100% godt, er det et eller annet i ubalanse. Så jeg tenker det er viktig å bygge selvbildet, bygge at du er viktig og vært noe, og da tenker jeg også at, for da mobber man mindre, men også fordi at man oppfatter færre ting som mobbing når man har en større kjærlighet til seg selv, da, eller har en større tro på seg selv. Så jeg tenker der har det mye å si, og hvis man legger det grunnlaget, da påvirkes man jo ikke, sånn som jeg ser det, like mye av sosiale medier eller. Så jeg tenker at vi må starte der det faktisk starter, og det er jo å ta barnet seriøst og lære barna at de har en verdi, og at de er viktige, og at de ikke trenger å gjøre noe eller si noe eller for å kjenne at de har en eller annen form for verdi, at vi minner dem på at de er verdifulle, føler fra de er bitte små. Da tenker jeg det er sånn kjempeviktig å starte der, for da får vi tatt mange fluer i et smekk. Vi skal jo ikke gå gjennom hele foredraget her, for vi skal jo gi folk en grunn til å komme i Riserhuset også onsdag kveld. Og jeg tenker jeg må spørre deg, Sverre, hva tenker du er den, hvem tenker du i hvert fall ikke må gå glipp av denne muligheten til å få med seg Tore? Det er så lett å si at alle må få med seg foredraget, Tore. Nå fikk det en liten smakebit digitalt nå, men altså, han fysisk på scenen er verdt en tur for alle. Men spesielt dere som jobber med barn, altså skole, barnehave og så videre, der burde det vært obligatorisk å møte frem. Men jeg tenker det at alle som har en mening om nærmiljøet, har en familie rundt seg, så er dette foredraget midt i blinken. Så jeg håper i Riserhuset nå på onsdag at vi får et stappfullt hus. Hvis man har opplevd mobbing som barn og ungdom selv, er dette, om ikke fiksen, så er det et lite plaster? Ja, det er i hvert fall kanskje med på å sette ting litt i perspektiv, tenker jeg. Fordi at man snakker mye om mobbing her, men altså, jeg vil jo påstå at Tores foredrag handler like mye om håp som det handler om mobbing. Så det at jeg tenker det at uansett hvilken ende av den skalaen du er på, så vil du ha glede av det ved foredraget. Så, ja. Jeg må til dere begge si takk for at dere tok dere tid til denne praten. Jeg håper veldig mange setter av onsdagskvelden til å komme på foredraget. Jeg kan jo si det til deg, Tore, at jeg har allerede bestilt 3 billetter til kona mi, datteren min og meg, så vi kommer for å høre på deg. Jeg kan bare få lov til å si en kort ting. Du kan få si en. At det er gratis foredrag, ja. Og det er kl. 18 på Riserhuset, så melder dere inn eller på foredraget på delta.no. Har du noen spørsmål du vil stille til Tore? Vi har snakket så mye sammen siste år at jeg har ikke noe mer som jeg lurer på, egentlig. Så nei, det blir veldig hyggelig å være sammen med han i Risør. Det gjør det. Da skal du få de avsluttende ordene i dag, Tore, hvor jeg ønsker at du skal si noe rett til den kategorien som er mobbere, og noe rett til de som føler, og ikke bare føler, men har vært utsatt for mobbing. Ja. Jeg har lyst til å si til mobberen at jeg forstår at du har det vanskelig. Og det håper jeg at du finner noen du kan si til. Finne noen som du stoler på, noen som du har et litt sånn ekstra trygghet sammen med. Og fortell litt om hvordan du har det. For jeg har snakket med mange mobbere opp igjennom, og de har vist seg å ikke ha det så bra, og det ønsker jeg at alle skal ha. Så finn deg din gjeng og bli en person det er verdt å heie på. Og til deg som blir mobba, jeg lærte en så innmari viktig setning for en stund siden, og det var at det er ingenting andre sier eller gjør mot deg som handler om deg. Og det ble så viktig setning for meg, fordi at hvis noen gjør noe eller har behov for å slenge med leppa eller gjøre noe negativt og kjipt mot meg, så handler det om at de har det vanskelig. Så i det øyeblikket jeg liksom skjønte at jeg ikke behøvde å ta det ansvaret, at det ikke var meg det handlet om, så ble hverdagene mine så innmari mye vanskeligere. Så det handler ikke om deg, det handler om dem. Alt de sier, alt de gjør, det handler om dem. Og alt du gjør, det handler om deg. Og da kan vi lære å leve side om side hvis vi tar mer ansvar for vårt eget.